Vinteren i Norge kan være vakker, men den er temmelig upraktisk. Når snøen velter nedover oss, kan det bli vanskelig å komme fram, både for gammel og ung. Hvis ikke snøen ble ryddet bort fra gater og veier, ville det snart oppstå kaos, og livsviktig trafikk måtte innstille. Derfor må Oslo hvert år bruke millionbeløp til snørydding. Oslo Vegvesen har en stor og effektiv maskinpark. Det må være i alles interesse at maskineriet blir mest mulig utnyttet, så en kan rydde snøen unna i en fart og unngå trafikkaos. Men brøytemannskapene har mange vanskeligheter. Et av de største problemene er alle de parkerte bilene. For å gjøre det mulig å gjennomføre renhold og snørydding, har Oslo innført datoparkering i hele byen vintermånedene fra 1. desember til 1. april. I en indre zone, begrenset av kirkeveiringen, gjelder datoparkering hele året. Reglene er enkle. Datoparkering betyr at på datoer med ulike tall er det bare tillatt å parkere på den siden av gaten som har ulike husnummer. På datoer med like tall som 2, 4, 6 og så videre, parkerer man på den siden av gaten som har husnummer med like tall. Datoparkeringen gjelder fra midnatt til klokka 7 om morgenen. Husk derfor på, når bilen parkeres om kvelden, å gå ut fra datoen neste morgen. Det er viktig at alle lojalt følger bestemmelsene. En enkelt feilparkert bil kan ødelegge for alle de andre. Er det ikke mulig å komme fram, må brøytemannskapene dra videre til neste sted. Så kan kanskje veien bli liggende der, ubrøytet, i lang tid. En kan ta tid til å rydde gatene på forhånd ved hjelp av politi og kranvogn. Dette er selvsagt en brysom og kostbar måte. Ubehagelig for alle, ikke minst for den tankeløse bileier. Med den stadig voksende bilparken blir parkeringsproblemet større for hvert år, og derfor blir det stadig viktigere å ha tankene med seg, så man ikke ødelegger for veivesenet, og dermed for seg selv og andre.